Da vi der. Torsdag igjen. Og som dere ser, så har jeg beveget meg til den engelske landsbygda. Den er litt sånn uklar her, så jeg skal bare gjøre litt sånn teknisk grei. Så hvis de da forsvinner, så... sånn... Ja, vi ser at det var bra. Så det, velkommen. Det dere har i bakgrunnen, det er Yorkshire Dales. Vakkert, utrolig vakkert. Og det er mer sånn praktisk. Vi har ingen oster derfra. Det er typisk sånn Wensley Dale. Land dere, The Dales. Så, men vært et besøk, absolutt. I dag skal vi litt lenger sør. Vi skal til dels øst. Vi har med oss Sparkenhoe Red Leicester. Og så har vi det som heter Lincolnshire Poacher. Poacher, en krypskytter, og ikke spør meg hvorfor det han heter det. Det vet jeg faktisk ikke, og det har ikke jeg helt greit å funne ut heller for å se det sånn. Vi kan nå se på det typiske engelske osta det her. Den der er naturlig nok Red Leicester. Sparkenhoe betyr at den kommer, altså den heter Sparkenhoe, og da er det altså The Leicestershire Handmade Cheese Company som har laget den, intet mindre. De er veldig flinke, og det er da Lincolnshire Poacher. Så kan vi komme litt mer sånn tilbake til den etter part. Så til å følge med det her, så har jeg tatt med litt øl i dag, litt engelsk type øl, mørkt. Det er så mørkt øl, det er ikke min favoritt, men det lager jeg i Norge. Det er laget på grunnløkka, det heter løkka nøttebrun. Er vel noe opp imot, ikke helt, ikke det at jeg har smakt mer enn en slurk eller to. Men liksom sånn mot Newcastle Brown Ale, det er for meg alt for søtt til å drikke. Jeg er en, jeg er ikke en bitter mann, men jeg er en som nyter min bitter hver gang jeg er på øya. Og nå er det et år siden og vel det, så det er snart på tide at vi får åpne opp igjen. Så sånn er det. Jeg var ikke så himla søt den ølen her da, som Newcastle Brown, men den er litt for malta for min smak. Men den passer nok sannsynligvis godt til maten, fordi at det, disse to ostene her da, sammen med for eksempel cheddar og en del, altså det kan være Cheshire, det kan være Lancashire, det kan være Gloucester, single og double Gloucester, så er jo typisk sånn Plowman's luncher. Eller osta heter det, Plowman's Lunch Osta. Altså du får en liten pie, du får et lite stykke ost, du får litt brød, du får litt sånn pickled grønnsaker, og du drikker en pint eller halv pint med en bitter til, eller bitter shandy, altså sånn half and half øl og sitronbrus eller lemonade. Så det er veldig typisk pub lunch, og altså den som tror at plogmannens lunsj i Storbritannia er nok haugammelt, den tar feil. Der som fondue og tartiflett og litt sånn forskjellige andre oppskrifter og tradisjoner, så har det med at man måtte finne på et eller annet for å få opp volymet. Og i Storbritannia var det plogmanns. I Schweiz var det fondue. Så man da fikk gjort inn i en nasjonal rett, og er du på tur i Storbritannia, spesielt på den engelske landsbygda, der har jeg mest erfaring, og du er innom en pub for lunch, så er altså en plowman's en fin greie. Så har du jo alle disse her pieene, kidney pie til shepherd's pie til, ja, hva du vil, masse gode pub grub der å velge mellom. Så ok, så det var nå det. Jeg tenkte kanskje at vi skulle begynne med den som står sånn, tenker jeg.
Och så gör vi omvänt för att vi skulle begynna med Red Leicester. Den är ju röd eller orange och det är en grund till det. Den är då fargad med anatto, detta fargestoffet som kommer från kanske inte akkurat anattoträ, men för enkelhets skull så kallar vi anattoträ från rota, vuxit i Sydamerika och är en väldigt mycket brukt matfarging, ett matfargingsstoff. Ost, smör, iskräm, säkert andra ting också. Så och Sparknell Red Leicester, den är väsentligt mindre eller kortare mogna än Lincolnshire Poacher. Så den är normalt runt sån 6 månader tänker jag. Den är det som heter cloth bound. Det är det för så vidt begge to, och så innanför detta här klåtet bak här så inte helt fåra, så det kan hända det har tagit av när de sänder ut, men så är det då det som heter lada, så det smörjer med fett. Det är vanligt att göra med disse, en del av dessa ostarna, att det enten smörjer med smör eller med fett, lard på engelska, och så tar de gaspin runt för att man måste hålla det på formen. Så Red Leicester är historiskt sett en ost som stilten ysteria ysta med överskottsmjölk. Men inte nog mjölk till att laga stilten, eller om de hade för mycket stilten. Nej, hade för mycket mjölk för att det inte sålt så mycket stilten. Alltså, det här är ju historiskt betingat idag. Så är inte det ett problem. Noen stiltenproducenter lager en modernisert variant av Red Leicester av pasteurisert mjölk, fordi stilten er pasteurisert, så da blir det krångelig å skal lage en av råmjölk. Men Red Leicester er alltid av råmjölk, og det har den alltid vært. Og så skal vi huske det at fram til 1989, då var det sista ysteriet som gick över till att pasteurisera mjölk, alltså stilten ysteriet. Och från gammalt av så var det en ost av råmjölk. Det är därför vi har den här diskussionen med stilten, som då inte kan bli kallt för stilten, för den är av råmjölk, men den original stilten. Så Red Leicester vart framställt bara i Leicestershire av de ysteria stiltenysteria som låg där. Idag så är det knappt nog ett ysteri tillbaka i Leicestershire som lagar Red Leicester. Den blir lagad andra platser. I Warwickshire för exempel är det upp till flera som lagar. Men vår ost som då är från Leicestershire Handmade Cheese Company, som ligger helt sur i Leicestershire, i en by eller runt utanför en by eller landsby, inte by, landsby vill jag säga, som heter Upton. Där lagar de Red Leicester på originalmåten. Till gengäld så lagar de stilten, för det har inte de lov till. Så om de kan det, om det eventuellt de måste söka, men de lager jo bare råmjølk, så det forundrer meg, og hvis jeg har lyst til å begynne å lage en ost av pasteurisert mjølk, så det vet jeg ikke. Så det er på sett og vis historien til Red Leicester, altså en ost av overskuddsmjølk fra hovedproduksjon, som da var stilt ei så lenge. Så en ost in its own right, som man ville sagt på engelsk i dag, absolutt, og spark and hoe er vel kanskje den flotteste. Så liksom, sånn. Hvis jeg skulle ha noen innvendinger, så har jeg jo sånn sett ikke det, men den blir jo ysta av melk fra Holstein, da. Altså Holstein-kyr, og det er vel ja, blant enkelte og meg inkludert, uten at det var noe sånn faglig tyngde til å uttale meg om det. Synes vel kanskje ikke at det er en melk som er ostverdig, for å si det sånn, mer på konsummelk.
Så den har ikke sånn overmettes gode ystegenskaper, men det veldig mange som bruker den, inklusiv det meste av det dere spiser av parmigiano reggiano. Så, men det veldig vanlig i Storbritannia, selv om en del også går bort fra den, over på Ayrshire, Jersey og sånne som er litt mer, litt, har litt feitere melk, har litt mer tørstoff og er bedre som er til å yste. Men ok, på Spark & Ho så er de veldig flinke til å yste. Det er jo en ost som er tilgjengelig i Norge. Stort sett kommer via Nils Jad, for der de selger en del av osten sin. De selger ikke all osten til Nils Jad, det er ingen som gjør. Men det er altså en gårdsost, det er familie, Clark heter de. Og er veldig flinke. Jeg traff ysten i Bra i Italia i Norvadera 2019, og det har vært. Så jeg var fred nok til å invitere meg på ysting, og det sa han at jeg måtte bare komme. Om det er tilfellet, det vet jeg, men det går jo an å ta det opp igjen en gang. Hadde vært morsomt det, eller kanskje mer gå gjennom modningslagret og på en måte diskutere og smake litt ost, at det er mer morsomt enn akkurat å yste. Så ja, vi kan jo smake litt her. Den skal jo som engelsk ost. Det er jo en hard ost. Asja! Det er en hard ost det her. Det vil si at britterne har jo en litt sånn, så er den bank, den sprekker litt. Litt sånn, ja, får vi se her da. Ja, ganske fast. Men litt sånn smuldrete. Men det er ikke den smuldrete ostetype. Det er litt med at de smuldrete, så yster ikke de av bare en dags ostemasse. Altså, man kan jo yste av kveldsmelk og morgenmelk, men når man da har en smuldret ost, så har man laget ost på kvelden, som da står og syrner utenfor i sånne stabler, firkantet stabler, og så yster man neste dag, og så får man nye stabler, og så blander man de to, og da får man en annen syrning, som da gjør at osten blir smuldret. Begge disse to er av type hard, det vil si at den har syrnet i ystekar, altså sånn, på en vanlig måte sånn som vi er kjent med å lage fastost i Norge. Altså, man lager ost, og man kutter opp, og man drenerer, og man tar det over i formen. Så sånn er den laget, så får man da tilsatt av natton på et eller annet som gir fargen. Så, ja. Så, ja. De har jo rett, når de sier at den er syrlig. Og veldig. Og litt sånn kjellermugg smaker av den. Det. Forsvant litt. Behagelig. Disse ostene her er jo ikke nødvendigvis oster som du sitter og spiser sånn som det her. Du tar dem på brødskiver og lager en ostetoast. Det er jo det de blir brukt til. Og jeg husker når jeg studerte i England, jeg studerte i Manchester, og jeg levde jo 3 år på ostetoast, og var ganske lei disse her ostene her. Og da var de inne i en dårlig periode som på en måte begynte å ta seg opp igjen akkurat når jeg var ferdig og dro hjem igjen, sånn på slutten av 70-tallet. Da begynte på en måte den brittiske ystetradisjonen å ta seg opp igjen, og kvaliteten og alle mulige sånne ting. Så når jeg var der, så var det ganske mye dårlig ost, mye industriost. Så jeg var litt sånn lei, så det tok ganske mange år før jeg begynte å interessere meg for engelsk, eller brittisk da, men kanskje helst engelsk ost igjen. I dag er de fantastisk flinke, og det er vanvittig mye god ost, så, som er for dårlig representert i Norge. Men disse to her er rimelig greit tilgjengelige, i alle fall her og der.
Så det burde være mulig å få tak i. Men som sagt, de smelta utrolig godt, og bare liksom en ostetoast, litt Worcestershire sås på. Ikke Worcestershire sås da, jo. Liam Parents. Og så osten oppå, og så smelter du. Du kan strø litt sånn paprika. Liksom, sånn. Du trenger ikke det på den da, for den så fin, men der kan du strø litt paprika på for å få en sånn fin farge. Men ikke så mye at det blir smakende bare paprika. Da. Altså, det er jo det osten i hovedsak blir brukt til. Ikke når man skal sitte sånn og maule sånn som jeg gjør. Men du kan jo godt ha den på et ostebord for all del. Sånn, det går fint. Sånn. Og er du på pub, så får du den slik. Nå føler jeg jo at jeg sitter her på puben og spiser lunsj, da. Har ikke noe brød, men toast. Ikke brød, toast. Men tror ikke det at det fransk landbrød har kommet til den engelske landsbygden. Jeg tror ikke det. Kan være rett og feil. Veldig god. Og den har sånn fin, syrlig smak bak i munnen. Det er så kjekt, og det er så flott. Sånn. Ja. Men skal vi gå over på Lincolnshire Poacher? Sa jeg at poacher betyr krypskytte, det sa jeg kanskje. Det er da den her. Og her ser dere jo det at her ligger jo det her gassbinder da, som har tørket ut. Og så er det da et sånn lard på innsiden. Som gjør at osten holder jo på den fuktigheten den har, så får den moden og så gror det jo litt sånn utenpå der da. Så det er ikke sant det ikke blir skorpe. Det var fint å sette, etablere kultur her også. Så det ser vi jo på innsiden. Så det som er med Lincolnshire Poacher, jeg vet ikke helt historien, og det kjære vi med. Sånn, den er definitivt fast, eller har. De sier har, jeg vil si fast, altså. For meg er mer parmesan enn hard ost. Manchego til dels, pecorino en del, mens det her er en fast. Litt sånn, selv om den her er da definert som en hard ost og ikke en smuldret ost, så er den litt smuldret. Ja. Det er alle britiske oster, altså fast oster. Så det er greit å varme litt sånn, så det her mellom fingertuppene, det gjør vi alltid når vi skal smake på dømming og sånn, skal smake fastosta, så knar vi de litt for å få inn i litt varme og dermed litt mer smak. Og så vil man også en ost, altså en ostegrader, en engelsk-brittisk ostegrader, vil gjøre det bare for å se på konsistensen hvor den blir, at osten er riktig. Så der er det ikke. Helt annen ost. Lincolnshire Poacher, vet dere hvor Lincolnshire ligger? Det ligger på østkysten. Det ligger nord for Derbyshire, Nottinghamshire og liksom sånn. Hvis dere tenker dere høll og ja, et eller annet altså, sånn på østkysten. Det blir laget veldig lite ost på østkysten av England. Jeg har litt med jordsmonnet, men veldig mye leire, så det er ikke så godt. Det er ikke ideelt i alle fall for melkebruk, altså melkehold, altså kyr, sånne ting. Derfor så er ikke det så mye, men akkurat Lincolnshire Poacher er jo da unntaket. Og de her har jo holdt på denne garen her, har jo vært i den familien her, og jeg eier siden 1917, men de har altså ikke, den er eldre, men de har ikke laget ost hele tiden. Hvor lenge de har laget den, det vet jeg ikke helt. Men
En stund är det ju, men väsentligt kortare än det. Och visst det sånt sett var etablerat som gar i 1917 och visst det skulle begynna augusti så hade ju alldeles en sån krig och mellankrigstida och government cheese och sånt som var det helt fram till 1954 då först liksom som vart rationeringen upphävas så hade du milk marketing board som lagde en vanvittig kaos för alla gashysteri och alla möjliga sånt så det var grusomt många av i Storbritannien för alltså 100 år tillbaka. Ja, mer än det i 2021. Ja. Vi må tillbaka till på en måte 1900 för första världskriget var då krölle begynte. Så men så vart ju det också avvecklat efter kvart då så då liksom blivit grejt att begynt att ta sig upp igen. Fantastisk fin utveckling. Men det som är med Lincolnshire Poacher det att den ligger smaksmässigt mellan conté en fint lagrad conté och en cheddar. Gärna en lite sån modern cheddar. Den gamla traditionella originala cheddaren är lite sån jordlig i smaken. Kanske inte alla syns den är så attraktiv, men den mer den nyare lite mer moderna är mer lite mer tillgänglig. Hvis dere vil smake på forskjeller på de to der, så smaks på Montgomery, som er den moderne, opp mot Keynes, som er mer tradisjonell. Så kan dere kjenne hva liksom sånn forskjeller er. Men Lincolnshire Poacher ligger altså da i en plass mellom en conté på seg et år eller 18 måneder eller et eller annet sånt, og en cheddar. Den normale cheddaren er modnet cirka et år kan modnes lenger. Den gjennomsnitt konten er modnet i 8 måneder. Den må modnes i 4, men gjennomsnitt i 4. I Norge får vi gjerne 12, 18, 24. Ikke så mye eldre enn 24. Ikke så mye konten som blir modnet lenger. Den her ligger på en eller annen plass mellom 18 og 22 måneder er normal modningstida. Det finns enkelte opp i 3 år, litt sånn vintage og sånne ting. Men Lincolnshire Poacher, normalt mellom 18 og 22 måneder, så det blir en ost som krever bra lang lagring. Og det er en ost på, tar ikke helt feil, rundt sånn 9 kilo. Det kan jeg eventuelt se her. Jeg har litt sånn fjuskelapp på siden her. Her var ikke en hel ost, gitt, til salts. Nei. Nei, da så. Da vet jeg. Da er det Red Leicester eller Leicester som var på cirka 9 kilo. Men de er ofte store, disse engelske faste ostene. Noen av dem kan bli kallet territorials, og andre blir ikke definert som en territorial, så det varierer litt. Men her har man altså denne sånn fin nøttesødme som du får med deg fra alpeostene, i dette tilfellet kontera. Så man hvis dere nå hører en skrapelyd i bakgrunnen, så vet vi hva det kan hende naboen. Eller så er det lille Pax som sitter oppe og vil grave seg gjennom stovegården. Så det kan det være. Det hender av og til at han gjerne vil. Så, fantastisk fin, balansert og god smak. Nydelig ost. Bare sånn til å maule. Tenk å sitte i solveggen med, kan godt være en øl, kan godt være en glass sider. Det er jo Når du snakker om cheddar og noe som går inn mot cheddar og sånn, så er jo på en måte kombinasjonen eple, altså hva tenker du på hvis vi tenker på cheddar, jo tenk på eple. Eple til, eller sider i glasset, eller et eller annet sånt. Nå har vi øl, det fungerer veldig bra, selv om jeg var litt skeptisk til øl her, det fungerte veldig fint. Osten tog bort litt av sødme i ølet, og også den litt sånn mørke bitterhet da,
i matet. Så, ja. Engelsk ost altså. To veldig kjente oster. Rimelig bra tilgjengelig. Også i Norge. Representerer bittelite grann av et enormt utvalg av engelsk ost. Og hvis dere har lyst til å følge litt mer med, så nå det vel i slutten av 23. april da. English cheese, English farm cheese weekender. De hadde det i fjor som et koronatiltak. De arrangerer det igjen. Og så fokus på at man skal kjøpe engelsk, brittisk ost. British cheese weekender heter det vel. Og da det de små ysterier man har fokus på. Der har man gått sammen folk som osteprater, altså meg, cheesemonger, altså ostehandlere, produsenter, liksom alle for å skape publisitet og få folk til å vise interesse, handle brittisk ost. Det til tross for at Storbritannien begynte å åpne opp nå, så gjør man det. Det har vært tøft for veldig mange osteprodusenter der borte. Så det, og så det jo mange andre typer også, litt mer sånn tradisjonelle kontinentale. De her jo veldig brittiske i stilen sin. Det kanskje vi skal ta litt fram der. Så, men fantastisk ost. Så man kanskje må lære seg litt å sette pris på, men man må begynne da. Sånn det jo med det meste. Men mindre det ultrasøtt, så går det jo ikke rett inn på første nikke. Så det var det. Kanskje vi skulle arrangert en tur til Storbritannia og smake på ost. Det hadde vært lilla kjekt. Pubrunde og ysterirunde og ikke minst ostebutikk, cheesemongerrunde. Bare å dra til London, altså nok det. Men der en del fantastiske som ligger ute på landsbygda også. Jeg vet om de kjenner en del av dem. Ikke alle, men. Og så snakker vi språket. Det så fantastisk. Så det greit. Så det var det. Nå har vi gått litt over tida her, ser jeg. Men når man har så mye å prate om, så går det jo den tida. Liksom sånn, ingen har stilt spørsmål i dag. Det var litt sånn hei og hopp, men ingen spørsmål. Neste torsdag har jeg sagt at vi skulle smake denne røkte osten til Bo. Og det tenker jeg at vi skal holde fast med. Det litt utfordrende, for jeg har ikke sansen for den type behandling. Jeg synes ikke det noe stas med trøffelbri, eller hva det måtte være, bry og savrem, trøffel, eller sånn. Synes ikke det. Jeg vil helst ha osten i sin naturlige form. Men det noe så, av og til så må man ta noen utfordringer, og den utfordringen har jeg gitt meg selv. Jeg så at den røkte osten hadde de mye av hos gutta på haugen, for dere som måtte være i Oslo. Andre må vel da sjekke litt rundt for å høre om den finnes. Det jo en fjelltopp, hvis ikke det har vært, gjorde en fjelltopp som er røkte. Og som så mange sånne greier, så skjedde det litt ved en tilfeldighet at det var en som hadde litt sansen, som fikk noe oster, eller kjøpte noe oster, gjorde noe. Og så røkte hjem, og så fikk Bo smake, og så var han innom Reno, og så smakte det helt fantastisk, og så begynte ballen å rulle. Sånn, så i dag er den altså Bo i butikk. Det har gått fort. Det bare en måned eller to siden første gang han sa at han hadde røkt ost, han hadde fått eksempel. Da hadde ikke han smakt den en gang. Så det har han jo ikke gjort nå, men, og det skal vi gjøre sammen på torsdag om en vike. Så det. Velmøtt da, og takk for nå.